Når er det jul igen, og når er det jul igen, når jul og arbejde påske. Når er det jul... Nej, om det står ikke jul nå, men det er jul på denne adventsjulbordet. Ja, men da er der jo gang på julen. Det er det her. Olav, det er jo pike deg for riktige brøytua. Men spørsmålet i dag er, Arne Braut, hva er en vånøddel? Ja, hva var nå det for pike der voras? Det er en høydott eller en forprosjon til dyr. Herregud, for en mann.